7.25. Ja. Sånn skjer på riktig gang, hvertfall. Er det en svære ned i lia her, det? Ja, helt ned i bånd, rett over kanten på marka. 30-30. Så er det bitteliten en oversikt? Nei, det er 1000. Og lenger ned. Du treffer til venstre. Den som har en rong, eller hva det er for noe rett til høyre for seg? Ja. Med litt treff på. Ja. Ja, nå ser du at det er kantgrøt i den hulken. Ja. Se om du ser nedslaget, Astrid. Oh. Skyt over. Skyt den over? Ja. Så er treisen veldig tydelig. Synes du også nedslaget var litt under til venstre? Jeg gikk jo en halv meter til venstre på forrige. Det er litt trekk oppi her da. Jeg tror man kan finne den der, men mye. Skal du skyte på, Robin? Jeg hadde noe på andre skåter. Nå lukter litt sånn skytebane. Ja, det lukter lukter noe annet. Det lukter DFS. Ja. Hvor er du skreit på, Robin? Nei, jeg skyter bare på noe båt. Jeg skyter ikke opp i... Ser du i nedslageren da? Ser du hvor du treffer? Hæ?